Er du irritert over at mail plutselig bare forsvinner i noe som kalles for rotemappen? Da burde du kikke på dette tipset. Hei og velkommen til dagens fredagstips. I dag skal vi kikke nærmere på noe som heter rotemappen, og som du finner i Outlook 2013 og i Outlook 2016. Når Microsoft innførte rotemappen, så var det for å hjelpe oss som får hundrevis av mail inn på innboksen vår hver dag, for å få en litt mer ryddig opplevelse av arbeidsdagen. Rotemappen sorterer bort mailer som du kanskje ikke er så veldig viktige, slik at de viktige får plass i innboksen. Men for andre som har hatt en ganske organisert Outlook tidligere, har dette blitt et lite mareritt. Man bruker mye tid på å lete etter mailer man venter på, og frustrasjonen kan bli ganske høy. Så vi har tenkt å vise dere i dag hvordan vi kan slå av funksjonen med rotemappen. Det første du må gjøre er å logge deg inn på Office 365-portalen og logge deg inn på portal.microsoftonline.com. Inne i portalen skal du se etter e-postvalget som ligger rett under mine app-innstillinger på høyre side. Nå kan du velge rotemappen på venstre side, og her får du to valg. Det øverste valget, skill ut elementer som er merket som rot, det er denne innstillingen du skal huke vekk. Når du har huket vekk innstillingen, kan du trykke på lagre, og gratulerer, du har koblet bort rotemappefunksjonen i Outlook. Det var alt vi hadde for i dag. Likte du dette tipset, så like oss på Facebook, eller du kan abonnere på YouTube-kanalen vår. Har du tips, kan du sende dette til tips@ags.no. Og trenger du hjelp eller support, send en e-post til support@ags.no. Vi ses i et annet tips.